though. Watch this. Jeg drar jo noen rynker sånn innimellom da. Ut høye hopp og sånn. Snurrer litt her og der. Det er så mange kjekke gutter som står snowboard. For da begynte jeg å sjekke opp alle de andre. Skikkelig teit. Kom. Jeg har klart, jeg manglet litt på 1080 i pipen en gang. Det det tøffeste.
først og går opp backside. Og så passer du på å ikke ta kameramannen. Så lander du, og så kjører du rolig av videre.